Denne filmen handler om det matematiske temaet mønster. Jeg er Signe Marie Hansen fra Dronning Mauds Minnehøgskolen. Eksempler på mønster. Når det gjelder ordet mønster, så har det flere betydninger. Og ikke alle betydningene kan brukes når vi ser på mønster i matematisk betydning. Her er en definisjon på hva mønster er i matten. Mønster er en lovmessighet eller en regelmessig sammenheng mellom objekter. Objektene kan for eksempel være tall, toner eller former. For å beskrive et mønster så kan man bruke ulike begreper. Det kan være begreper som vi bruker i hverdagen, og vi kan få bruk for begreper som er mer presis. Det er ofte matematiske begreper. Her er noen eksempler på begreper vi kan få bruk for. Neste, økende, annenhver, etterpå, snurres, forskyvning, flytting, speiling, speilingssymmetri, glidespeiling, rotasjon, rotasjonssymmetri og rotasjonsvinkel. Her er et eksempel hvor vi kan bruke noen av disse ordene. Jeg velger meg de matematiske ordene. Det er et grunnmønster som roteres flere ganger. Først roteres den 60 grader, så roteres den 90 grader, og til slutt roteres det 30 grader. Her er et repeterende mønster. Her er et motiv som forskyves. Det forskyves langs en linje. Mønstret har bare forskyvingssymmetri. Hva mangler her? Jo, det er stjerna med kvadrat på venstre side. Og grunnen til at vi ser det, er at det er et mønster. I dette eksempelet brukes to viktige egenskaper ved mønstret. Et mønster kan fortsettes på grunn av oppbygninga, og mønster er objektiv, og forskjellige personer fortsetter et mønster på samme måte. Oppbygging av regelmessige mønstre. Den minste delen av et mønster det er motivet. Og motivet er grunnlaget for hele mønstret. Motivet kan for eksempel speiles. Hvis speilinga i tillegg forskyves, kalles det en glidespeiling. Nå har vi laget grunnmønstret i vinrankemønstret. Grunnmønstret inneholder motivet, og det er bygd opp ved hjelp av flyttinga av motivet. Flyttingene kan være forskyvning, det kan være speiling, eller det kan være rotasjon. Når grunnmønstret gjentas flere ganger ved hjelp av forskyvning, så får vi mønstret. Nå er regelmessigheten i dette mønstret beskrevet ved hjelp av ordene motiv og grunnmønster. Flyttingene som vi bruker for å beskrive et mønster på denne måten, er forskyvning, speiling og rotasjon. Her ser du en oppsummering av det som nettopp er sagt. Denne teksten den er vist tidligere i filmen, og akkurat disse begrepene de er fine til å bruke hvis du har behov for å beskrive et mønster på en nøyaktig og forståelig måte.
unger sin forståelse av mønster. Hva vet man om hvordan unger oppfatter mønster? Det er ikke forsket så mye på dette. Men for å beskrive det, så kan man skille mellom ulike ferdigheter i mønsterforståelse. De her ferdighetene, det er å oppfatte et mønster, å kopiere et mønster, å fortsette et mønster, å beskrive et mønster og å skape et mønster. Det ser ut til at det er å beskrive et mønster som er det vanskeligste. La oss se på de her ferdighetene. Å oppfatte et mønster kan være å se det som gjentar seg, altså motivet eller grunnmønstret. Å kopiere et mønster handler om å gjenta mønstret som er oppfattet, mens originalen er der. Det vil si at når man hermer etter. Å fortsette et mønster, det er å fortsette noe som noen andre har begynt på. Å beskrive et mønster er å sette ord på hva som kjennetegner mønstret. Det handler om å beskrive reglene man ser i mønstret. Det kan være vanskelig å gjøre på en måte som er forståelig for andre. I den prosessen er det mulig å bruke både hverdagsord og matematiske ord. Unger må få bruke sine ord, og utifra de begrepene de har, så må de da få utvikle andre begreper og forståelsen. Å skape et mønster er å lage et nytt system på en eller annen måte. Det er mange måter å skape et mønster på. Det kan gjøres med ord, det kan gjøres med toner, rytmer eller mønsterbrikker som her. Tegning og bevegelser er også ting som kan brukes til å skape et mønster. Da er vi ved slutten av denne lille filmen om mønster. Det siste bildet er av Escher. Det er et eksempel på tessellering. Tessellering finner du mer om i matematikkens kjerne og på nettet, og er en veldig spennende måte å skape mønster på. Takk for at du kikket på denne filmen om mønster.